Til deg som besøker Brekkeparken akkurat denne dagen. Tror du på tilfeldigheter? Hva var grunnen til at akkurat du står her nede ved porten nå? Sannsynligvis det resultatet av en lang rekke hendelser. Ble du invitert av en venn? Kanskje har du vært her før? Kanskje du her helt tilfeldig? Men slik det ofte. Det ene leder til det andre, og plutselig opplever man noe nytt og uventet. Det aldri lett å vite på forhånd. Tilfeldighetenes spill kan være snedig. Du planlegger eller ønsker deg noe, og så blir resultatet noe helt annet. Det uansett viktig å være forberedt. Følge med på det som skjer. Og du kan kanskje være med på å løse et over 200 år gammelt mysterium. Gjenferdet i Brekkeparken. Mysteriet om den grå dame. God fornøyelse. Hvis du tør. Hahaha.